Ja, jeg har jo en sang da som heter Snømannen Kalle. Det har jo noe med at vinter nå. Ja, fortsatt vinter. Veldig kaldt. Uansett, det passer jo godt med en sang som heter Snømannen Kalle. Snømannen Kalle, med hestekuk og balle, satt på trikken og natta seg på vikken. Han gjorde alt. Nei, jeg kan ikke synge det her. Jeg kan bli sensurert som bare filmer. Slå det av.